Dette Rune Fardal, listekandidat Partiet De Kristne I Nye Øygarden. En av mine hjertesaker barnevernet. Når barnevernet tar barn, så antar jo mange at det må være en grunn. Barnevernet tar jo ikke barn uten grunn. Eller? Mange trodde det om samene også, taterne, jødene også. Barneminister Ropstad sa forrige uke til CBN News at placing a child in alternative care without the consent of the parents is always a measure of last resort. Han løy. Han siterte loven. Ikke hva ansatte I barnevernet faktisk driver med. Mange vil tro at de myndigheter vi har gjør riktige beslutninger. Autoritetstro I Norge høy. Norge blant verdens mest konforme land. Mange nordmenn har I stor grad valgt å tilpasse seg gruppen, I stedet for å stole på egen dømmekraft. Vi I PDK mener at politikere til for individet, og ikke omvendt. Hva tror du når de kommer og henter dine barn? For det må vel være noe, ikke sant? Hvem tror du hjelper deg da? Hva gjør du når du vet du har rett? Tilpasser du deg gruppen da? Lar du skammen styre deg? Frykten for å skille deg ut? Lar du janteloven styre? Woody Allen spilte Seit I 1983 I en film, og han sa It's safe to be like the others, because I want to be liked. Utviklingen går fremover når noen tør tenke en ny tanke ut av boksen. Stem partiet De Kristne. Stem på meg I Nye Øygarden nå I kommunevalget 2019. Ha en fin dag.